Velkommen til Borås. Velkommen til Hadeland. Velkommen til Trondheim. Hjertelig velkommen til Bergen. Langhus, Arendal. Vi befinner oss midt inne i Etosha National Park. Vi står utenfor Voss kulturhus, Eikerapen gjestegård, Haugenstua, Island, Trøndelag. Og velkommen til verdenspremieren på nye Volvo 9700 DD. Og se så mye plass jeg har her. Og vi skal ta dere med på en vestlandstur du sent vil glemme. Vi bor i verdens vakreste land. Vi er heldige. Så da ønsker jeg deg velkommen ombord, fest setebeltene og nyt turen over til Bergen. Og jeg må jo si det at for en som nesten har vokst opp i Norway Buss Express-systemet, så blir jeg altså helt varm i sjelen av å sitte her på denne her nydelige dagen og kjøre en buss markert i rødt, hvitt og blått. Denne bussen, den går for bussring på turné for blant annet Riksteatret. Men innvendig er det bare 14 seter. Det er veldig luksus for bandet å ha en avtale med Bertil Osten som gjør at vi har en trekkvogn og vi har en sånn turnébuss som dette her. Det gjør turnébiten vår mye enklere og mye mer behagelig. Nå kom det et voldsomt regnvær inn her i Trøndelag, men det er vel litt sånn når vi kjører mot hell. We're on our highway to hell. Og ikke mer enn et par kilometer inn langs veien her så fikk vi opp et skilt der det stod at den videre veien var stengt på grunn av uvær. Og det gikk rett til hell. Og man kan jo bare si det sånn som det er. Bussen er fantastisk god å kjøre. Så det er nesten som å kjøre en liten go-kart med ekstrem komfort. I dag skal vi ikke vise fram et helt nytt produkt. Vi skal ta farvel med et gammelt. Vi kjører nå faktisk et bybildeikon i Göteborg, men nå er det dessverre slutt. Dette her synes jeg har verdensklasse i sving. Velkommen skal du være ombord i Nordens aller første helelektriske turbuss. Og denne her bussen her er ikke en hvilken som helst buss. Denne her er en jubileumsbuss. I'm driving on a beach! Vi kjører nå Skandinavias aller første Kappa City, og denne bussen her kan nemlig ha 191 passasjerer ombord. Tusen takk for at du så filmen vår her i dag. Og om du liker det du ser, så håper jeg du klikker på knappen her nede. Den heter abonner, for da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.